Jesus, jeg takker deg og jeg priser deg, Herre. Jeg bare priser deg for at det så godt å bare gå med deg. Jesus, det bare så godt å være din. Og takk, Herre, at ikke bare det godt å være din, men det veldig godt å vite at du også min. Takk, Herre, at du har gitt hele deg til oss. Takk, Jesus, at du her. Og takk, Herre, at din vilje å møte den enkelte. Takk, Herre, at du kjærlighet. Og ikke bare en sånn søtsuppe-kjærlighet, men du en kraft som i din kjærlighet har løftet oss opp ifra mørket. Og inn i lyset. Så bare takk, Herre. Takk, Herre, for å nåde stor som frelste meg. Jeg ser mer og mer. Takk, Jesus, at du får lov å bare se mer og mer hvor stor du hvor god du og hvor vidunderlig du og din vilje for oss, Herre. Be, Herre, du hjelper meg til å tale sånn som jeg bør. Så be om at du forløser din hellige ånd i rikt mål over oss hele denne kvelden. Jeg ber i ditt navn, Jesus, fordi jeg ønsker å forherlige deg. Amen. Amen. Er det noen som ser hva det står på t-skjorta mi? Warlord! Mer herre! Og det er sånn, tenker jeg, det var et sted som jeg fikk høre da, så jeg fikk bare rykte her, for det kunne liksom fortalt meg at det vært et sted hvor det var noen som hadde prekt om det her med at jeg var gravid, så be om mer, for du har alltid Kristus. Har du hørt sånn sprøyt? Han universets herre. Han har alltid så mye mer enn vi kan forstå og be om. Og hvis du alltid har denne bønnen, herre, jeg vil lære å kjenne deg mer. Jeg vil ha mer av deg i livet mitt. Jeg vil at du skal bli mer synlig. Jeg ønsker å se deg. Mer, Herre, mer. Mer av deg, Far. Mer av deg, Gud. Mer av deg, Hellige Ånd. Mer glede, mer fred, mer. Mer! Jeg kjenner jeg går med frimodighet med en t-skjorte som bare sier, More, Lord! Og jeg ser når jeg går på kjøpesenter, så folk bare sier, hva er det for noe? Og så står på den der t-skjorta. Vet du det? Jeg går jo, sjelden jeg går med t-skjorte med skrift på, men hvis det står noe på, så skal det bety noe som betyr noe for meg. Jeg har en annen som jeg kom hit med, den har jeg ikke brukt på møte, for den synes jeg egentlig var litt provoserende. Jeg tror det er ok, but first coffee. Jeg er veldig glad i kaffe. Fordi det er brygget på bønner. Takk, Jesus. Jeg skal ikke liksom kalle dere opp, men er det noen her som har hatt en berøring fra Jesus i går og i dag? Bare som en håndsopprekning, bare sånn at folk kan se at det faktisk er en, to, oi, se her, og en forsiktig der, og den der, forsiktig der. La oss bare være veldig frimodige i vår bekjennelse. Ja, jeg glad. Og jeg unnskylder meg ikke for at jeg glad. Jeg så frelst at jeg glad. Jeg så glad. Og det ikke alltid at du ser noen ganger som jeg ser veldig sånn seriøs ut, men jeg har denne indre gleden, og det innmellom tyter ut. Jeg lekker. For deg som kan den, så bruker vi ikke tjen og lege for sånt. Vi lekker glede, og det bør være en sånn himmelsk lekkasje av den gleden i Herren som vår styrke.
For det styrken, og det sånn jeg kjenner på en sånn, akkurat I kveld så kjenner jeg, ja det lørdag kveld, og det lov å være glad. Eller jeg lover. La oss være kjent for å være glad I gang. La oss ta en tur inn I vinhuset I kveld, for dere som vet hva det betyr. Halleluja, vi har snakket om den hellige ånd. Nei, jeg skal egentlig ikke snakke om det I kveld, men det blir vel alltid jeg går ut I kveld. Du vet, det ingen som kan gjøre deg glad mer enn Hellige Ånds nærvær. Og du skikkelig tørrpinne, så blir du skikkelig bløt når den Hellige Ånd kommer. Jeg skal øse vann ut og bare tørre stå der. Du, det ja. Men jeg snakket meg vekk allerede. Ja, det godt jeg har t-skjorte for det vante. Han skal løpe dere den hellige han og ild. Kjærlighet. Har du med deg Bibel, så skal vi til Lukas evangelium og kapittel 7. Seriøst.
Seriøst, altså. Altså, jeg har ungdom i huset, de sier det helt greit, altså. Ja. Ok. Er du edru? Kapitel 7? Ok. Jeg skal prøve. Så jeg bare kan se noe. Vers 36. Og så skal jeg lese litt utover her. Takk, Jesus. En av fariseerne innbød han da til å spise hos seg. Jesus kom til fariseerens hus og tok plass ved bordet. Se, nå var det en kvinne der i byen som var en synderinne. Og da han fikk vite at Jesus skulle til bords i fariseerens hus, kom hun dit med en alabastkrukke med salve. Hun stilte seg bak Jesus ved føttene hans og gråt. Hun begynte å vete føttene hans med tårer og tørket dem med håret sitt, og hun kysset føttene hans mange ganger og salvet dem med salven. Men da fariseeren som hadde innbudt ham så dette, sa han ved seg selv, var denne mannen profet? Da visste han hvem og hva slags kvinne det er som rører ved ham, og at det var en sunne kvinne. Og da svarte Jesus og sa til ham, Simon, jeg har noe å si til deg. Og han sa, mester, si det. Og så kommer en lang greie her sånn med hvem som skylder og hvor dette må bli tilgitt. Og så står det, skal vi se, jeg må bare få rette verset, for dere har bare forvirret meg mye. 47. Derfor sier jeg det, hennes mange synder er henne forlatt. Derfor elsker hun meget, men den som er lite tilgitt, elsker lite. Han sa til henne, dine synder er deg forlatt. Og så sier han i vers 50, han sa til kvinnen, din tro er frelst, jeg går bort i fred. Og jeg takker Jesus. Jeg plukket denne historien bare for å ta et øyeblikk ut av et menneskes liv. Vi vet ikke så veldig mye om den vil bli kalt for synderinne, og det kan gå i noen oversettelser og litt forskjellig, men hun levde et liv hvor hun var opptatt med helt andre ting enn Jesus. Hun levde et liv hvor hun var nok ikke så aktiv i kirka eller synagogen. Hun var jo ikke velkommen der, for hun var jo ansett for å ikke være verdt det. Hun hadde sine daglige gjøremål, og ikke alle var like ærlige. Og så kan hun da... Noen sier at hun var da en prostituert. Jeg vet ikke, det kan jo hende. Men i hvert fall, hun levde nå. I hvert fall ikke et hellig og rent og prektig liv, da. Og midt i sin hverdag er det tydeligvis noe som har skjedd med henne. Et eller annet har skjedd med henne, og vi vet ikke hva. Vi kan kanskje gjette, men noe har skjedd som har gjort at hun har endret sin livskurs og velger å gå inn i en fariseers hus for å berøre Jesus. Altså, hun var jo ikke velkommen der. Hva i alle dager er det som skal til i et menneskes liv når de er ute på sin vandring som gjør at de går til drastiske tiltak for å være sammen med Jesus? Hun kunne jo vente at han var ferdig noen år til. Hun kunne jo vente at han kom ut derifra. Men hun valgte å gå på en måte rett inn i løvens hule. Rett inn der. Og så valgte hun å gjøre det som ikke egentlig er sammenlig i det hele tatt. For det første så sløsa bort en hel masse. Hun sløsa kostbar olje og salve. Og hun rørte ved Jesu føtter. Og ikke nok med det, men det som en kvinne ikke skulle gjøre var å slippe løs håret sitt. Men hun slapp løs håret sitt. Tørka føttene til Jesus, og hun sto bak ham og hun gråt. Jeg tror hun gråt på grunn av det hellige nærværet, på grunn av at hun var i nærheten av ham som er hellig. Når du på en måte vet at du lever et liv som du egentlig
vet at du egentlig ikke verdig å være I hans nærvær, men likevel får lov, så skaper det ikke sorgens tårer, men det skaper gledestårer. Det skaper et øyeblikk I historien som Jesus sier, dette vil jeg skal være I den Bibelen som leses år etter år etter år etter det her. Gud har selv utvalgt disse historiene som vi har her for at vi skal lære. Gud har selv utvalgt dette her, og dette et øyeblikk I tiden. Vi vet ikke hva som ledet til denne bestemmelsen hos henne. Vi vet ikke egentlig på en måte så kan vi vel ane noe av livet hennes senere. Men allikevel hun velger å bare stoppe opp I sitt eget liv for å være sammen med Jesus. Og ikke nok med at du sammen med Jesus, men hun bryr seg ikke om hva de andre mener. Hun bryr seg ikke om at de sitter der med sure ansikter. Hun bryr seg ikke om at de sier henne, hva gjør du her? Hun bryr seg ikke om at det som jeg tenker, altså, denne kritikken her, ingen anelse hvordan hun reagerer, hva slags kroppsposisjon hun har I det hun hører denne samtalen, og dette som foregår mellom Jesus og de som der. Hun bare bryter inn I et selskap. Og utøser sin kjærlighet over ham på den beste måten hun kan. Hun har tatt med seg det fineste og vakreste hun eier, det har ingen verdi for ham, annet enn at det kan brukes på Jesus. Hun har ikke noe skam I livet, det en renhet over ham som gjør at hun villig til å slippe håret sitt ned, og bare vaske føttene hans, tørke føttene med håret. Salve ham, berøre ham, ta på ham, gråte på ham, være der og vite at I det øyeblikket han ser opp på, så det den reneste respekt og den reneste sett møte med ham. Jeg tenker, hvorfor står det om det her I Bibelen? Hvis det ikke viktig. Det kunne stå så mye mer, men det hadde vært plass til et par mirakler til, hadde ikke det? Det kunne godt ha vært litt mer om litt kanskje om demoner, eller om helion, eller om mye annet som kunne puttes inn. Det 66 bøker, og det kunne fint vært brukt den plassen her, I boka kunne godt vært brukt på noe annet, men Gud har utvalgt det å fortelle om dette, fordi dette noe som imponerer ham, tror jeg. Dette noe som etter hans vilje, etter hans behag. Det at plutselig så det noe som har ført til en slags type omvendelse, hvor hun bare gir alt for å være sammen med Jesus. Jeg tenker det som du I kveld kunne ha sittet og kost deg og fyra og tenkt ofte og kaldt og hustru og blåser ut. Og tenne litt lys, og kanskje sitte med fjernkontroll og se noe fint på TV, vært sammen med familie eller hva som helst, og bare, men du har valgt faktisk å komme hit og si, vet du hva, jeg ønsker å være sammen med de hellige, det var Jesus, ja. Jeg tenker, Gud ærer det. Jeg tror han gjør det, Jesus elsker å vite at du har kommet for å møte ham. Du har kommet fordi du ønsker å være I hans nærvær. Og du har kanskje trosset, noen av dere har trosset en del ting og tang for å kunne ha muligheten til bare sitte ved hans føtter og ta imot. Og han setter pris på det, han hedrer det, han det. Jeg kunne plukke andre historier her, jeg kunne for eksempel plukke øyeblikk. Øyeblikk der Jesus sitter sammen med Nikodemus midt på kvelden etter at sola har gått ned og har en til en samtale. Hvor han bare kommer, ikke sant, og sitter og prater med Jesus og vil ha svar. Han var en prest, han hadde mye han skulle gjøre, men han valgte å ta dette øyeblikket. Til å snakke med Jesus, til å høre hvordan har det seg. At du kan gå og si de tingene du sier, hvordan det her? Disse øyeblikkene.
Jeg tror det så utrolig viktige, disse øyeblikkene hvor man stopper opp i livet sitt og bare sammen med Jesus. Jeg husker jeg var sånn kritisk til sånne som bare skulle liksom innta denne såkalte Maria-plassen. Skal ikke bare sitte der, du kan jo sovne seg. Skal ikke bare hvile, det går ikke an, du må jo arbeide. Jeg vil ikke bli frelst på den måten, jeg var skikkelig kritisk, ordentlig kritisk. Jeg tenkte, dere kan jo ikke bare skulle hvile i hans nærvær, hva er det for noe? Vi må jo arbeide mens det enda er dag. Og ja, jeg var ivrig, for jeg var jo ikke fullt så ille som jeg hadde vært. Jeg hadde vel forbedret livet mitt litt da. Jeg hadde jo Bjørn, og jeg hadde vårt første barn og, i det hele tatt. Men jeg var nok en ganske ivrig gjest på barer og ting og tang. Jeg hadde liksom vokst litt opp under tappekranen, så det var liksom litt kjent for meg. Jeg hadde ikke vokst opp i noen sånn kristen setting av noe slag, så jeg hadde et liv hvor jeg liksom, det var det naturligste i verden, var å gjøre det alle andre gjorde, feste hver helg og i det hele tatt. Det var liksom ikke noe sånn et glass vin, det var gjerne tre flasker. Det var ikke én øl, det var en kasse. Det var liksom aldri noe begrensning på noe som helst. Jeg hadde liksom et liv hvor jeg var vant til at det var andre interesser, og så plutselig så møtte Jesus det. Midt i det, jeg, en synderinne, midt i det, så får jeg møte Jesus. Og disse enorme øyeblikkene da, var det sånn at jeg blir jo da så ivrig at jeg forstod, for da var jeg så ivrig at jeg tenkte, ja, men hele verden må jo bare forstå hvor fantastisk han er. Så jeg var på alt. Alt. Altså når jeg var hjemme, så leste jeg Bibelen. Opp og ned og frem og tilbake med det. Jeg husker jeg var til og med på Drammensbadet, skulle egentlig svømme, men jeg ble liggende i garderoben og lese Bibelen. Jeg var Bibelen opp og Bibelen ned, det var meg da. Ikke sant? Og så fikk jeg noen kritikk fordi at jeg var så glad i Bibelen, da, fordi at de andre syntes tydeligvis ikke at det var så gøy da, at jeg var det. Men uansett, så var det sånn, vi dro på puben, vi dro på barer, og vi dro rundt forbi. Jeg dro med meg her med folk som hadde vokst opp i kristen menighet, som aldri hadde satt sitt bein på innsett lokalet, hvor det var hverken røyk eller øl eller noe som helst. Og jeg dro det med meg ut, jeg kom her da, og heiv dem inn i bilen, vet du, og vi ba, så det gnistret i taket, og det var jo ikke grenser for, det var jo, det var tungetallet, det var jo hei, og så kom igjen, nå skal vi liksom innta. Og jeg tok med meg folk inn på disse her pubene og barene, og inn i dette her greiene. Stakkars mennesker, sier jeg, altså, det er godt det finnes nåde. For jeg skremte jo vett av dem. Og når de var skikkelig vettaskremte og stod borti et hjørne, han liksom bare sånn, så jeg holdt på å le meg ihjel. Jeg synes jeg får noe med dere av dette her. Nå skal vi ut og forsyne evangeliet. Hallo? Ja, jo. Og så var det noen da som var sånn der, sånn, har du sett de der som sier sånn, å, Jesus. Å, Jesus. Jeg var så provosert. Ja, men herre, man har kommet der nå ut og forsyne evangeliet, du kan ikke sitte der og bare, hadde
ikke et glad øyeblikk, så kan jeg si, jeg vet ikke, altså, jeg later som sikkert at jeg, jeg så frelst. På innsiden så var det liksom bare en gang, det var en stor pekefinger. Jeg ble så innelig religiøs. Jeg da prøvde bare å jobbe mer og jobbe hardere. Pugge mer, lese mer, be mer, faste mer, gå på flere møter, enda mer, enda mer. På et eller annet sted så må jeg få tilbake gleden, jeg må få tilbake frelsesfryden, jeg må få tilbake den der... Nei. Og så begynte Jesus etter hvert å si at du, kan jeg snart få lov å vise deg hvordan dette livet skal leves? Så begynte han etter hvert å vise meg og føre meg inn i en dimensjon. Øyeblikket er viktig. Øyeblikket er viktig. Vi har lyst til å ta deg med i en salme. For salmen er så utrolig nydelig. Men for eksempel salme 46. Den fin. Takk, Jesus. Jeg leser i Jesu navn. Har du funnet igjen? Psalm 46. I min oversettelse så står det Gud er vår faste borg. Til sangmesteren av Koras barn, etter Alamot, en sang. Gud er vår tilflukt og vår styrke, en hjelp i trengsler, funnet overmåte stor. Derfor frykter vi ikke om jorden vakler, om fjell skakes i havets hjerte. Om dets bølger bryter og bruser, om fjell skjelver ved dets overmot, sela. En strøm, den spekker glede Guds by, den høyestes hellige bolig. Gud er midt i den, og den skal ikke rokkes. Gud hjelper den når morgenen bryter frem. Folkeslag bruste, rike ble rokket, han lot sin røst lyde og jorden smeltet. Herren herskarenes Gud er med oss. Jakobs Gud er vår faste borg, Sela. Kom og se Herrens gjerninger, som har voldt ødeleggelse på jorden. Han gjør ende på krigene over hele jorden, og bryter buene, stykker og hokker, spydet av. Vognene brenner han opp med ild. Hold opp og kjenn at jeg er Gud. Jeg er opphøyet blant folkene, opphøyet på jorden. Herren herskarenes Gud er med oss. Jakobs Gud er vår faste borg, Sela. Hva har denne salmen med det jeg snakker om å gjøre? En sterk salme, sterk bekjennelse. Men det ett ord jeg sa tre ganger her. Sela. Og det ordet, det har jeg stoppet opp ved, fordi at jeg husker før, jeg skulle tenke, hvorfor står det inni her? Hvorfor ikke det oversatt? Hvorfor ikke det ordet liksom oversatt? Hvorfor ikke et norsk ord? Og jeg husker jeg prøvde å studere og kikke litt på det da, jeg fant ut det var et musikalsk uttrykk kun for musikanter. Jeg tenkte det var spesielt. Har Gud puttet noe spesielt for musikanter bare inn der, som ikke er for oss andre? Det høres litt rart ut. Og så begynte jeg å kikke litt mer på det her ordet Sela med H, som det uttales på en måte som det settes inn i flere andre tekster med H. H-en står for liv, som er det er en livspust, som er gjerne det her, jeg vet ikke om jeg klarer å uttale det riktig, men det kalles noe sånt som ruach, eller noe sånt. Og det er om liv, livspust. Yngste jenta våre setter Dina med H, fordi at bokstaven H står for liv, står for Guds type liv. Og det er fordi jeg hadde en undervisning, eller jeg fikk høre en undervisning om dette med Sarai og Abraham, som ble til Sara.
och Abraham och den med hån som Gud putta in där som representerar han och hans liv. Så ordet sela har något ved sig som är så otroligt vackert. Och så har jag då jag är väldigt glad i bibelöversättelser, men jag har väldigt glad i den jag brukar som grundbok. Men jeg er veldig glad i bibeloversettelser hvis jeg bare vet kilder. Hvis jeg vet at jeg er trygge kilder, jeg biter ikke på hva som helst, men når jeg først finner en bibeloversettelse som jeg kjenner, denne gir meg litt mer kjøtt på beina, så sjekker jeg kildene, hvor det ifra. Jeg sjekker, jeg veldig skeptisk egentlig, de fleste tror meg ikke når jeg sier det, men jeg en veldig skeptiker. Jeg liker å granske grundig, både vitenskapelig, arkeologisk, på alle måter alt jeg kan granske for å se etter dette, har dette en grunnvoll. Og så ble jeg jo tipset da om en oversettelse som virkelig berørte noe i hjertet mitt. Og denne oversettelsen var jo da på engelsk, og i denne oversettelsen så kommer da dette uttrykket, for jeg sitter og leser salmene. Og så tenker jeg, for det står jo på engelsk, så står det plutselig der hvor dette ordet i min bibel står sela. Så står det på engelsk, så står det pause in his presence. Det betyr ta pause, stopp opp i hans nærvær. Og jeg smakte på det, tenkte jeg. Pause in his presence. Pause, ta stopp opp i nærvær. Stopp opp. Ikke bare fyk forbi, ikke bare les videre, ikke bare når du da går tilbake, så ser du at i disse salmene, så ser du at der hvor du ser sela, så er det sånn, stopp opp og tenk over hva du leser. Stopp opp og tenk over her, ta en pause. Ikke bare kast deg gjennom den bønna og det, men stopp i hans nærvær. Når du kjenner at den hellige ånd til stede, så ikke bare rush videre, bare ja, men etterpå, senere, ikke nå. Men snu deg rundt, gå inn, ta med deg salvekrukka di. Salv Jesus, gråt tårene dine. Hvis du har hår, så slipp det løs. Men du forstår, pause in his presence. Og det var liksom bare, plutselig tenkte jeg, for en skatt som gjemt i salmene. Det ordet jeg brukt 71 ganger i salmene, og så det 3 eller det 4 i Habakkuk. Det i alle fall, det bare der de og den her utrolige invitasjonen, som jeg bare kjente at jeg ble oppmerksom på, var dette her at det finnes en invitasjon fra himmelen midt i alt vi holder på med til å innta denne plassen hvor vi bare stopper opp i hans nærvær. Det står også pause and ponder in his presence. Ordet ponder, det betyr noe sånt som å liksom å grunne på og liksom bruk tid til å tygge på ordene. Det kan være nesten ikke meditere, men det kan være som altså, liksom hamre banke på disse sannhetene, tenke over. Han sier liksom til dette salmene, men altså, jeg din Gud. Hva betyr det? Han min Gud. Hvilke konsekvenser har det for min dag, for min hverdag? Og så går man der og og så lar man ordet bare bevege seg og synke i oss i stedet for ja, han min Gud, ja, fint ja. Og han min Gud, ja, fint ja. Og så løper vi fram og tilbake, og så bekjenner vi og erkjenner uten å stoppe opp. Man bare sier, ja, du min Gud, jeg vil utøse min kjærlighet over deg. Jeg har lyst til å være ditt nærvær, jeg har lyst til å bare gå forbi alt av disse religiøse folka, alt mulig, det bryr meg ikke noe om egentlig hvem jeg har rundt meg. Jeg har bare lyst til å stopp opp i ditt nærvær, Jesus. Du må stoppe helt opp. Totalt. Sette på bremsene. Stoppe helt opp. Pause in his presence. Det står liksom her, så står det ordet sela, da, uten H. Det
kan også oversettes som en massiv klippe. Det betyr altså at det noe som så solid at det sies i et uttrykk, så sies det at i det øyeblikket du stopper i hans nærvær og har denne intimiteten med ham, så skrives det historie i himlen. Nesten på steintavler. Dette en sånn skatt inne, gjemt, og Gud har sine skatter, sine hemmeligheter gjemt i sitt ord, om du, den som søker, han finner. Og dette her med å finne denne skatten, at vet du hva? Vet du, salmene det som mest brukt av ufrelste folk når de ønsker å søke Gud. Jeg kjenner folk som ber salmer fordi de ikke vet hvordan de skal be. Og midt i her så har du denne påsen i sin presens. Denne invitasjonen som til enhver som villig til å gå inn i alle salmene, inn i Davids liv, inn i menneskeliv, og bare stoppe opp og bare si, Herre, jeg erkjenner at jeg trenger deg. Jeg erkjenner at jeg må være sammen med deg. Og liksom når jeg tenkte på det her, så tenkte jeg, jeg ble så minnet på også dette her med da Jesus vasket disiplenes føtter. Var det nødvendig da? Det var et øyeblikk i tiden som så hellig. Et øyeblikk midt i alt. Vi har verden sammen, hvorfor skal han midt i at han skal lide og dø og alt sammen, hvorfor skal Jesus stoppe opp og finne fram vaskevannsfatet og styre og ordne og vaske føtter? Hva det for noe? Jesus viser et eksempel på hvordan han ønsker oss å samhandle med oss. For vi er reine på grunn av det ordet han har talt. Så vi reine, men i vandringen så blir vi møkkete på beina. Føttene. Og så sier Jesus, la meg få lov til, kan du sitte stille lenge nok til at jeg kan få lov å vaske dine føtter? Kan du ha en pause i mitt nærvær, så jeg kan få lov til å stelle og pleie og betjene deg? Det ikke bare du som skal tjene og herje med meg, men jeg ønsker å gi deg tilbake. Jeg ønsker å ta vare på deg, jeg ønsker å sette meg ned, og jeg ønsker å vaske dine føtter. Det også et sånn der pause i hans nærvær. Så tenker jeg, det var bare et kjedelig emne. Skal vi ikke ha liksom, fire, helion? Ja, men du vet jo, det nettopp der det fødes. Det det at du har vært i hans nærvær, du har vært sammen med ham, du har hørt på ham, han har vist deg ting, han har lært deg ting, for det han som døper din helion og inn. Det ikke noen mennesker du kan løpe på all verdens konferanser og si liksom, be for meg, be for meg. Ja, men det ikke noen menneske som kan gi deg det du trenger, det kun han. Og i dette nærværet, i denne at du stopper opp og ved ham, så vil du få kraft til det som du trenger å gjøre. Så ja, men jeg har ikke tid, jeg har ikke tid, jeg har ikke tid, jeg har ikke tid. Ja, vi har aldri tid. Det veldig merkelig at alle har fått ut til 24 timer. Og noen har tid til alt. Og andre har ikke tid til noe. Hva det? Hvis det handler om å være forvaltere, og det å være forvalter av vår tid. Han har gitt oss hele sin oppmerksomhet, hele sin tid, og han sier, søk først. Først. Guds rike. Og så skal du få alt det andre i tillegg. Sitter vi med almanakken her ikke til nå, ikke nå, ikke nå, kanskje torsdag neste uke. Og den hellige ånd er velkommen andre hver onsdag mellom 7 og 9. Og så putter vi han inn i vårt tidsskjema i stedet for motsatt. Altså, vi sånn, han skal jo ha all vår oppmerksomhet. Det skal kanskje være 10% av oss og resten av han. Ja, men det går jo ikke så fred. Jo da, det gjør det faktisk. Det gjør det. Det gjør det. Han ønsker at vi skal innta
inta denne plassen, ikke sant? Du har denne historien om Maria og Martha. Ja, Martha, Martha. Martha, Martha. Så er det som om det er noe galt. Martha elsker Jesus. Elsker han så endelig, visste ikke hvor godt du skulle gjøre for ham, og bare... Hun elsket Jesus med hele seg, og hun bare stelte hårene, og han var sikkert sulten, og han trenger de, og han trenger de, og han trenger de, og han trenger de. Og det liksom, åh, min mester, det var ikke noe gærent å være Martha. Men det var bare det at når hun var så opptatt med å gjøre alle disse tingene, så greide jo ikke hun å få med seg hva Jesus sa. Og så er det da Maria som har valgt en god del. Og så står det, den skal ikke ta seg fra henne. Maria satte seg ned ved Jesus føtter og fikk blikkontakt. Jeg vet ikke hvor nær hun var, jeg er litt usikker om jeg hadde klart å sitte ved føttene. Jeg hadde måtte prøvd å krabbe nesten opp i ansiktet på meg. Men, fordi at å være i hans nærvær, da kan jeg lære meg å høre hans stemme. Jeg kan lære meg hvordan han tenker, hvordan han beveger seg, all mimikk. Hvordan han puster, hvordan han tenker, og jeg kan få lov å være så nære at jeg kanskje kan til og med som Johannes etter hvert liksom bare lene meg inn til brystet og høre hjerteslaget hans. Hva skal vi med i det? Jo, vi må jo lære ham å kjenne, for vi er jo utrygge og vettaskremte hele gjengen. Vi er jo så redde for å gjøre noe feil, vi er så redde for, og vi har menneskefrykt, og vi har angst, jeg vet ikke alt vi har, vi er jo så fulle av sånn der, ja, nei, men ikke meg og alt sånn. Det på en måte, det er jo en frukt av at vi ikke har fått lov til å bare sette oss ned og bli kjent med han. Du skal tilbringe evigheten sammen med han, og det er han du skal representere ut til en døende verden. Hvordan skal vi representere en som bare sier, nei, nå må du se og jobbe, opp og stå, klar. Et, to, en støvle, en sko. Det var liksom, det er ikke vår Gud. Han sier, pause. Kjenn at jeg er Gud. Det er jeg som er Gud. Det er jeg. Og det er noen som hører historien, ikke sant? Som hører historien av meg, ikke sant? Med ditt og datten om at ja, de har blitt bedt for, og blitt kastet bakover, og filleristet av Helion. Jeg vet ikke alt med det de forteller. Jeg tror de drar på litt ekstra, litt sånn evangelisttillegg. Men i hvert fall, ikke sant, det har jo vært, de drar på liksom, som jeg begynner å fortelle om da han fylte meg med en hellig og ild, ikke sant, hvordan det bare berørte livet mitt og endret livet mitt fullstendig, totalt, ikke sant, det var en sånn helomvending som var helt forvirrende og egentlig skremmende. Og så kom folk etter hvert, og de krabba nesten over bordet og sa, Solfinn, jeg skal ha det du har! Jeg må ha det du har! Og jeg tenkte, er du noe så helt sikker på det? Er du noe så helt sikker på at du vil ha det? Fordi igjen er det at når dette her, altså disse tingene som handler om det å være bærer av hans salvelse, det handler om at du må bruke enda mer tid med hans føtter. Enda mer tid. Nei, det vil jeg ikke. Jeg skal bare ta en utro mirakler. Ja, men de får du ved å sitte ved hans føtter og la hans bare, altså bare hans nærvær gjennomstyre deg og sånn, hvis ikke du er villig til det, så har du ikke ryggrad til å være salvelsen. Da han slo meg ut, så hadde jeg ikke noe valg, så det er en håp for oss alle. Jeg kan huske det at nå begynner det å bli litt eller 5 år siden, akkurat den ene første episoden. Og jeg kan huske det at når slo meg totalt ut da, så jeg falt over enden og alt den greiene her sånn, og ble jo så sterkt berørt at jeg sleit med å... Jeg sleit liksom med å være såkalt normal da, i 3 ukers tid. Og det meste når jeg da endelig kom hjem, så var det jeg og bikkja, vi lå rett ut på gulvet. Han med magen i været, og jeg med magen i været. Jeg og bikkja. Låsa, og det var det. Det var det eneste jeg ville. Jeg hadde ikke lyst til noe som jeg sa. Jeg bare lå sammen med Jesus. Åh!
Jesus ringte telefonen. Hallo? Nei, jeg er ikke hjemme. Jeg hadde så behov for å være i hans nærvær. Jeg hadde så behov for å bare være sammen med han. Vi kan jo ikke bare ligge der og rulle. Det går jo ikke an. Vi kan bare være med i roll forskjellige gjengen. Vi må jo opp og ut. Men den tiden jeg da fikk lov å ha med han da, den gjorde at når jeg da begynte å reise meg, så begynte ting å skje, og så skjønte jeg at det var ikke meg, det var han. Pause in his presence. Det handler om å hedre Guds nærvær. Det handler om å stoppe opp i Guds nærvær. Det handler om å være der til han sier, vær så god, nå er det på tide å gå ut. Mange ganger jeg hørte et rykte da, det var et menneske som hadde spurt da, så er det sånn at i møtene til Solfri så får ikke folk lov å reise seg opp ifra gulvet? Ja, kanskje. Det ble litt forvrengt, men det var det at når folk falt under kratten, så spretter de opp som en pingpongball, vet du, og så går de og drikker kaffe om meg, så det var jo ordentlig og fint, og så hyggelig, og nei, fint vær i dag, og har du hørt at tante Olga, hun var borte, altså, det er noe med dette her med at når Gud velger å berøre deg med sin utrolige kjærlighet, og du kjenner så stopp opp og bare, nærvær, oi, min frelser er her. Min Jesus er her. Jeg må bare være her. Akkurat her. For nå har han sagt stopp opp. Ta pause. Vær hos meg. Og når folk faller under Guds kraft, så pleier jeg stort sett å si, bli der til Gud lar deg få lov å reise. Har du spurt om det er greit at du reiser deg? Og veldig mange ganger så ser vi i dette nærværet når mennesker overgir seg til ham fullstendig. Og bare sier, I surrender. Jeg overgir meg totalt. Hvite flagg og hele pakka, jeg bare overgir meg, jeg bryr meg ikke. Jeg bare, Gud, hva som helst, du får bare gi meg en klem, du får bare dytte meg over henne, for å gjøre akkurat hva du vil, jeg bare gir deg absolutt alt. Når mennesker, da lar han bare overta fullstendig, så er det ikke så uvanlig at de faktisk faller, for at tross alt himmelens Herre som berører deg, han som har skapt universet, du blir litt mo i knærne når han rører med deg, når han gir deg en klem. Det er ikke noe rart med det. Det er bare kraften ifra himmelen som berører en svak menneskekropp. Og når han da berører deg, så gi han din fulle oppmerksomhet. Jeg har sett så mange mennesker har blitt helbredt da. I det. Det er den sterkeste helbredelsen jeg noensinne har sett. Hvor jeg forvandlet mennesker til å komme inn i kald, til å komme inn i det de har drømt om. Hvor de har blitt helbredet fra indre sår, hvor de har blitt løst fra demoner. Alt mulig rart har skjedd ved at de bare har vært i hans nærvær. Og det er ikke vi som gjør noe, de bare overgir sine liv til ham totalt. Og så er det der jeg har sett mennesker ligge med Guds kraft i 2, 3, 4 timer. Hvis ikke du har tid til det, så ikke sett på potetten etter møtet, det er ikke noe vits i. For da er du ikke klar. Jeg tror Gud vil at vi skal stoppe opp. Jeg merker det i forbønn, og så er folk ikke sant, synes det er så synd på meg, men nå har du bedt lenge nå, Solfrid, nå skal du få lov å slippe, gå til neste mann, du går fint, ja, det er kul. Og jeg bare tenker, nei, jeg har lyst til å være her, det nærværet som er over deg, og så får de andre få vente, for akkurat nå så er det deg. Akkurat nå er det deg han er opptatt av, akkurat nå er det dette, hans nærvær, jeg har lyst til å hedre det nærværet over deg. Og når han kommer sånn, hva er denne kraften? Det er bare kjærlighet. Guds livsgivende kjærlighet som overskyller oss som en vidunderlig tsunami som bare, hvor du bare kjenner at du er elsket av himmelens Herre, hvor han bare ønsker å berøre hjertet ditt og helbrede deg og sette deg i frihet. Det der enorme nærværet, og jeg kjenner denne enorme invitasjonen bare liksom, kom inn i mitt nærvær og bli der. Nei, men det var da fryktelig kjedelig. Skal vi ikke liksom riste litt og tale litt i tunger og alt det der? Jo, det er sikkert fint det. Men du vet at han er hellig. Han er hellig.
Han nær. Han du leser om i skriftene som med øynene som ildslur. Han ønsker å være sammen med deg, jeg synes det. Jeg har lyst til å være sammen med deg. Jeg har lyst til å berøre livet ditt. Jeg har lyst til å gjøre det sånn at du elsker livet. Jeg har sett så mange menneskeliv forvandlet i det øyeblikket de bare lar han få lov til å sette dem på pause. Rett og slett snakket på fredag om dette her med Guds nærvær og hvor viktig det og hva som skjer. Jeg snakket om dette her med bare det å hedre honor the presence, altså hedre det at når han her. Og de gangene jeg har vært her, så har det vært hadde det vært tider hvor jeg har sett hvor dere som har vært her før, dere har bare sittet i stillhet innenfor ham. Og bare kjent på en sånn utrolig fred, en sånn utrolig tyngde av hans nærvær. Hvor egentlig ingen har lyst til å gå. Ingen har egentlig lyst til noe som helst annet enn å bare være der og bare kjenne på den her kongen her. Og det bare, vi har bare vært. Det har vært sånn stille og vakkert. Vi har bedt kanskje for og med hverandre, men de har jo ordnet en bygelsen, ordnet og til både kaffe og kaker, og jeg vet ikke alt, men jeg tenkte vi skulle spise alt, ble glemt igjen på kjøkkenet, for vi var bare i nærvære. Satt for å kose oss i nærvære. Jeg har sett mannen min bli slått over enden i den hellige ånden. Og jeg har sett ham i nærvære. Og sett at Gud har utrustet og istandsatt. Satt på plass. Jeg har liksom sett hvordan han har kommet i kontakt med Helligånden på en helt spesiell måte. Og jeg har sett hvordan jeg bare enda sterkere kan beundre min mann. Fordi han er villig til å gi alt innenfor en levende Gud. Han er mer en mann som er noensinne, når han også flekser de åndelige musklerne, og ikke bare de fysiske. Jeg har sett store, høye mannfolk og tynne, pinglete damer falle med Guds kraft, og sett at de har reist opp igjen totalt fri. Jeg har en venninne i denne salen her, som opplevde bare det å være i hans nærvær. Så har det blitt helbredet i synet sitt. Ganske vanvittige ting, og faktisk andre ting som har med fordøyelse og blodsukker og sånne ting å gjøre. Bare ved å være i nærvær, ingen som ba. Og ja, vi kan ha heisamøter, og jeg elsker heisamøter, og det vi skal ha heisa ettermøte. Men du må stoppe opp, ikke løp av gårde med alt du skal gjøre. Og jeg synes som jeg ser for eksempel denne vakre damen som sitter på første rad her, Nai. Jeg skal ikke henge deg ut, jeg skal være snill. Men så er det en gaven som du har til å synge. Jeg sa det til deg her i stav, og jeg mener det fortsatt. Den vanvittige gaven han har gitt deg. Og jo mer du tilbringer tid i hans nærvær, jo mer vil han bare forvalte og forfine den stemmen, så du kjenner deg enda tryggere, fordi den stemmen er sjelden. Og jo mer du gir deg over til ham, og bare sier, Herre, jeg bare vil være sammen med deg, jo mer vil han justere stemmebåndene dine, så du er trygg i alle noter, du trenger ikke noe sangpedagog, du er den beste. Og du treffer tonene så utrolig vakkert. Og den gaven du har, den vil han, men du lar han få lov til å berøre livet ditt på alle områder, så vil du merke at gjennom den gaven der, når du synger, så kommer mennesker til å bli satt i frihet. Vi kommer til å være satt i frihet fra avhengigheter av rus og ting og sånn, bare ved å høre den gaven. Fordi han har gitt den til deg, fordi han tror at du er i stand til å forvalte den. Om du er villig til å bare være i hans nærvær og ære det, også det nærvær som kommer når du synger.
Så du får se at han bare ekspanderer og bare utvikler og utvider den stemmen, og så utrolig for dem. Jeg sa det til jeg hørte dem mens du øvde her, at her er det noe fra Herren. Her er det en gave fra Herren, og vi må gi det rom. Vi må gi det rom. Du må be for en jente her. For som en lovsanger så vil jeg stå på barrieren og vil få mye fight. Men det er derfor vi som kristne skal stå sammen, og så skal vi bare danne en skikkelig mur, og du skal få lov å vokse og bli sterk. Og kjenne at du er trygg. Og derfor vi er satt sammen, rett og slett. Så jeg beklager om du føler deg utenkt, det er ikke meningen, men jeg bare kjenner at jeg bare lyst til å ære deg og gaven din i all offentlighet, hvis du kappes om å hedre hverandre. Vi er alt for kjappe til å si at liksom, ja, gikk deg ned nå. Nei, gikk deg opp. Gikk deg opp. Gå stolt til den gaven du har, og du har flere gaver enn det. Men det skal jeg ikke ta over mikrofonen. Gud har en veldig mektig plan for livet ditt. Absolutt. Og han synes du er det vakreste som eksisterer på denne planeten. Jesus. Jesus, jeg bare takker deg for at du ønsker at vi skal stoppe opp med det vi holder på med. Og utøse vår kjærlighet på den måten som er naturlig for oss, innenfor deg. Over ditt hode, over dine føtter, over deg. Så takker jeg deg at du lengter etter å berøre våre liv. Du ønsker å berøre våre skitne føtter. Du ønsker å fylle oss med deg selv. Du ønsker å møte oss midt i alt, Herre. Jeg skal bare takke deg for alle gavene som er i dette rommet, Herre. Jeg ber her om at vi må få lov å blomstre. Jeg takker deg, Herre, for at akkurat i kveld så har vi forberedt et måltid. Du har forberedt et måltid hvor vi kan få lov å ta for oss av frihet, helbredelse, nådegaver. Det er ikke kaker og rundstykker, nei, det er et gavebord, et dryss av gaver. Du har sagt, kom, ta, et. Men du sier, I just want to be with you. Jeg vil bare være sammen med deg. Jeg vil bare være i ditt. Jeg vil være tett inntil deg, men Jesus bare sier at la meg få lov å komme nærmere. Riv ned burene som er mellom meg og deg, og bare la meg få lov å komme nærmere deg, og bare hedre det nærværet som du og jeg har. For det er hellig. Det er så hellig. Jesus. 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 Jeg har ikke forberedt noe av det her, men jeg har tatt ting litt sånn på bordet. Jeg har liksom litt lyst til å så jeg har lyst til å ta fram Elin og Ulf og velsigne dem. Vi vet de skal reise videre. Vi vet at det hjertet deres vil alltid også være her. Jeg har bare lyst til at jeg kan få lov til det. Og bare få ta dere frem her og så bare be for dere å velsigne dere. Og hvis du på en måte kjenner her at du har en hilsen til dem, at du gir det, for jeg tror jo at dere skal få med dere en listepakke på veien som er ganske viktig for den reisen dere skal på. Fordi at jeg tror dere tenker og vet, tenker at dere vet hva dere skal. Men Herren har noe enda større. Fordi dere har vært trofaste. Fordi dere har valgt å si ja uansett hva folk sier. Fordi dere har valgt å
og si, ok Herre, da får du ta det av det vi har her, og så får vi gå. Fordi dere har valgt å legge gavene deres på bord og si, Herre, dit du går, vil vi gå. Jeg tror at det vil ekspandere noe enormt. Jeg hører ikke på hva mennesker sier. Ikke gjør det. Den velsignet utgangen vil alltid gi en velsignet inngang. Og dere skal føles ut i fritt rom. Så kan dere ikke bare komme frem. Også hvis det er, nå synes jeg dere skal være frimodige, dere som kjenner noe hjertet, som kjenner det, men dere ikke kjenner det. Også vil jeg at dere skal legge hendene på dem og bare velsigne dem. Føl deg fri, du som er her sånn. Og så tenker vi andre kanskje nå, ja, nå skal vi ikke ha forhold for andre. Jo da, vi skal ha det. Vi skal ha det, men jeg har ikke lyst til at resten skal komme over mikrofonen. Jeg vil bare at dere skal gi det personlig til disse to. Og så må dere komme nå, ikke etterpå, men nå. Og påstå du som kjenner at du har lyst til å være med og velsigne. Og så bare ber dere, altså ber dem i senk. Ber dem i senk. Takk, og bare velsigne dem for å være en velsignelse. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Thank you.
Jeg vet, noen av dere vet jeg har plager,
Det är ju det. Jag vet att det är folk som har blivit helbredda här och men jag bara jag upplever att det är och det är liksom inte någon sån här som är kämpe djupa kunskap så men jag upplever att folk här som sliter en del med och det är det kunde ska vara nöta komma fram på egentligen här men du ska veta att Herren ser dig. Och det är det att du sliter med en sån känsla av det nyttar inte. Det går inte. Det oavsett vad de säger så det går inte. Och du känner bara den här motlösheten och du försöker och liksom hålla dig upp och liksom hålla maska och försöker och la liksom att men du ska veta det att Jesus han ser dig, han ser din sak, han ser att du sliter. Jag vet nu att någon av dig nu bara ser att det sker något på första bänken, men jag vet att det är flera här som har akkurat dessa tankarna. Och bara vill att du ska veta att Jesus är på saken. Jesus har sett det länge före du kom hit och han önskar bara fortälla dig att vet du vad, jag ser dig. Jag älskar dig, jag fördömer dig inte, jag kommer inte med någon pekepinn, ingenting, jag bara önskar och ber dig om du ska ge mig mer rum i livet så jag kan helbreda dig på dessa områden. Och hvis du trenger någon att be för dig en ansättning efterpå så grip tak i någon, men det är Jesus du ska ha. Du bara vet att han ser dig. Jag upplever att det är en det är säkert många som kanske sliter med det då, men jag upplever att det är någon som sliter med det att de har liksom ont på något i nacken och så var det upp på baksidan på huvudet alltså det är en sån här stadig liksom så stickande smärta som kommer ifrån nacken och jag vet att folk som har blivit helbredda här för nackeplager som nog kan sny på huvudet men detta här är inte den det är som på något där som tryck bak på huvudet på en eller andra sidan du liksom har stussat på varför har jag detta tryck här vad är det för något. Och hvis du känner att det här är bara vad det mig du snackar om så ska du få något att be för dig för att jag tror Gud verkligen önskar att beröra akkurat det. Och selvfølgelig, du trenger inte vara profet för att skjønne att de flesta här sliter med ryggen så det, men jag känner ju det att det är faktiskt att det är folk som sliter här med att det är skeiv i ryggen, alltså det är en sån skeivhet på grund av, jag vet inte hur ska det, men som skeivhet som är förskyvig. Och kanske liksom man tänker att man ska be för att benen ska liksom också ut och så, men nej, jag tror att Gud önskar att beröra för att korrigera denna skeivheten. Det är en skeivhet som gör att du på något stadig känner liksom lite nästan som en sån att du håller i siden. Jesus är här för att helbreda den. Så det er noen her som på en måte stadig sliter med det at de har disse her de dataveier, det tørre øyer, og de må helt dryppe og dryppe og dryppe og sånn, og det er jo et ganske vanlig problem, men jeg bare føler den hele å minne meg på det da. Så hvis du kjenner at, oi, ja, jeg har jo det, så synes jeg du skal komme til formen, så kan du bli enig i vel, og så kan du bli sammen. Og det er bare Jesus. Det er så lett for å bli sånne generelle ting som alle sliter med magen, alle sliter med ryggen, alle sliter med knærne, alle sliter ikke sant, du forstår meg rett. Og, det, og Gud er opptatt av det. Han er veldig opptatt av det. At du skal bli frisk. Og på sett og vis så trenger du ikke noen kunnskapsord på det. Det kan du bare komme på uansett. Men jeg føler han minner meg på en del sånne type ting og tvang det. Altså er det noen som har problemer med bihulene? Det stadig det tetter seg i bihulene, og det er stadig det trøkk over øya, og så bruker du medisin, og så går det over, og så kommer du tilbake. Så tenker jeg at hvis, kan si, hvis du kjenner det trygt for deg, så synes jeg du skal komme til forbønn for det også. Rett og slett. Takk, Jesus. Og så vet jeg da, som jeg sier, jeg vet, selv om jeg ikke har nevnt deg nå, så kommer jeg likevel, for jeg tror det er en enorm salvelse i forhold til det der med at Gud ønsker å forløse helbredelse, både til indre ting og til ytre ting, altså alle ting. Og det, for han er vår Gud, han er vår skaper. Han ønsker at vi alle ting skal ha det godt. Det er hans vilje, at vi skal ha det godt. Så det, du trenger ikke å være en profet for å skjønne at du vet at det her er Guds vilje. Det er liksom ikke sånn at vi bare vet at han ønsker å berøre oss.
rett og slett. Men som jeg sier, jeg vet at det jeg kan kjenne det igjen, for dette stadiet også har det på en måte dukket opp, at det finnes en sånn profetisk salvelse, men det skal være sånn en til en, og det betyr ikke at vi skal være åndelige spåkjæringer. Det betyr ikke at det synes jeg ikke noe om, men og jeg kan ikke liksom si til deg at du skal gå til høyre, du skal gå til venstre, ikke prøve å presse ut noe sånn ledelse på hvem du skal gifte deg med, eller liksom hvor gammel du blir, hvor mange barn du skal få, sånn, det ikke helt der. Men jeg tror at Gud har et ord til forskjellige mennesker som du har ventet på. Så jeg synes du også kom til formål for det, og dem som forløser det ordet i det, hvem som taler det ordet inn i livet ditt, det det Jesus som styrer. Så nå har invitasjonen gått ut. Men hele greia er pause in his presence. Du kan få det der du sitter. Og jeg liker ikke å hause opp til forbønn. Jeg måler ikke noen møter i forhold til hvor mange som kan løpe til forbønn. Men det lettere for oss å få tak i deg hvis du kommer fram. Hvis du ønsker forbønn. Okay?